Velkommen til Haugesund Aerobike treningssenter. Jeg vil ta dere med på en rundtur i dette flotte, fantastiske, store senteret vårt nå, som er blitt 3850 kvadratmeter stort. Vi har allerede masse, masse medlemmer, men vi har også plass til enda flere. Er du ikke enig i det, Raimond? Jo, vi klarer noen til. Kom igjen.